Nå har jeg strikket en liten rute i dominostrikk. Og når vi strikker flere ruter i dominostrikk, så strikker vi fra høyre mot venstre. Jeg har strikket rute nummer 1. Nå skal jeg strikke rute nummer 2, som er en halv rute mot venstre. Jeg feller ikke av. Det ville jeg heller ikke gjort hvis jeg skulle skiftet farge. Nå skal jeg fortsette i samme farge. Og jeg plukker opp halvparten av maskene. Jeg har 31 masker her, så jeg skal ha halvparten, altså 15, pluss den. Jeg skal ha 16 masker nedover her for å lage den halve. Og det gjør jeg ved å strikke opp i kantmaskene, som jeg har strikket som kantmasker hele veien. Ja, denne liker jeg å ta helt nederst bare for å få et godt feste. Ja, 16. Det gikk opp. Første omgang strikker jeg rett tilbake. Og så begynner formingen av trekanten. Da gjør jeg som jeg gjør hele tiden når en strikker domino. En tar første maske løst vrang av, altså en tar tråden på forsiden av arbeidet, og tar den av. Da får en disse jevne kantmaskene. Så strikker jeg til jeg har 3 masker igjen. Her skal jeg også ha fellingsmatten masken fremst. Så her strikker jeg 2 rett sammen. Og den siste masken, som skal være kantmaske, den strikker jeg rett. Tilbake igjen da, så tar jeg kantmasken løst av, vrang, og strikker rett tilbake. Så gjør en det samme inntil en har 2 masker igjen. Da faller en av. Og hvis dere ser nå, så begynner det å forme seg.